Hei, og velkommen til del 2 av vår webinarserie. Jeg heter Ingrid Voldstedt-Kleiva, og jeg jobber i Motitech. Jeg heter Katrine Jonsen, og jeg jobber i Bardum. Ja, nå er det jo en uke siden sist vi møttes her i studio på Langhus, og det var del 1 av webinarserien. Og da gikk vi gjennom hvorfor fysisk aktivitet er viktig for oss, hvordan vi kan bruke hverdagsaktivitet i hverdagen, og så gikk vi gjennom den viktige reformen Leve hele livet. Ja, så det vi skal se litt mer på i dag, det er jo disse utfordringene som vi gjerne møter i hverdagen, både med knappe ressurser og ikke minst tid. Det som vi tenker vi skal ha ekstra fokus på i dag, og som vi håper dere vil sitte hjemme når vi er ferdige med dette, er jo også noe som dere kan ta med dere som akkurat som dere kan bruke til inspirasjon. Ja, den neste damen vi skal høre fra er en engasjert og inspirerende forsker og fysioterapeut. Hun jobber til daglig og har sitt fagområde innenfor demens, men jobber med alle beboere på institusjon og sykehjem for at de skal få opp sin hverdagsaktivitet og få opp fysisk aktivitet. Så tal imot Elisabeth Teledius. Hei, jeg heter Elisabeth Viken Teledius, og jeg er forsker ved Nasjonal kompetansetjeneste for aldring og helse, og jeg jobber også som førsteamanuensis hos VID Vitenskapelige Høgskole. Jeg skal snakke litt om trening og fysisk aktivitet. For mange eldre, de klarer ikke selv å ivareta sitt grunnleggende behov for å være i aktivitet og være fysisk aktive. Dette er jo spesielt viktig og spesielt tydelig for de som er på sykehjem. Når en kommer inn på sykehjemmet, så mister en jo ofte mange av de aktivitetene som en har måttet drive med hjemme i huset sitt. Du trenger jo ikke lenger å hverken ta ut av oppvaskmaskinen eller støvsuge. Og du trenger ikke engang å smøre egg og brødskiver. Til og med så ser vi det at de trenger ikke engang å si hva de vil ha på brødskiver, fordi de hadde bringebærsyltetøy i går, og da hadde du bringebærsyltetøy dagen før, og så vil du antageligvis ha bringebærsyltetøy i dag igjen. Og det er jo ikke så vanskelig å forstå hva som skjer kanskje med kroppen når den blir sittende stille uten å bli aktivisert store deler av døgnet. Men hva tror dere skjer med hodet? Resultatet blir i hvert fall at folk blir apatiske, de får dårlig livskvalitet, og de mister veldig mye funksjon mens de sitter der. Og dette gjelder selvfølgelig også de som bor hjemme, som ikke blir aktivisert i hverdagen sin. Sammenhengen mellom fysisk aktivitet og helse er veldig godt dokumentert, og vi vet jo hvor bra det er for kroppen, ikke bare for muskler og skjelett, men for masse funksjoner og mange prosesser i kroppen, så trenger vi å være i bevegelse. Og vi ser det at stillesitting på sykehjemmet og i eget hjem, det får store konsekvenser. Vi snakker om tap av både muskelstyrke og beinmasse. Vi får redusert utholdenhet, redusert sirkulasjon, som kan gi oss trykksår. Stive og vonde ledd. Vi kan få redusert hostekraft. Det blir vanskeligere for oss å hoste. Og ikke minst tregere fordøyelse, som jeg er sikker på at dere kjenner til. Og urininkontinens. Så det sier seg selv. Det å være i bevegelse, det er grunnleggende, og det er viktig for alle mennesker. Vi må tenke på fysisk aktivitet på to nivåer for å klare å opprettholde både aktivitet og for å kunne trene når vi bor på sykehjem eller når vi jobber med eldre personer. Det første er at vi må prøve å få opp hverdagsaktiviteten. Det betyr at motivasjon og glede er viktige nøkkelord når man skal bidra til mer aktivitet. Og så er det også viktig for mange av de eldre at det er en hensikt med aktiviteten. Det å lokke med trening og trim er ikke alltid nok. Men det kan være at det å rusle ned et sted og se på noen blomster, eller det å sitte og ha kaffen sin i en annen stue for avvekslingens skyld, kan være fin aktivitet. Her er det bare kreativiteten som setter grenser. Og jeg tror ikke heller at vi skal være redde for å involvere de pårørende med at kanskje når de kommer på besøk, i stedet for å sitte og se hverandre inn i øynene, så går det an å motivere dem til å ta sin pårørende med ut på en liten rusletur, eller om de har noen andre treningsapparater i nærheten, eller på en eller annen måte å aktivisere mens de er på besøk. Det kan være veldig meningsfullt og givende for begge parter.
Det også fint å bruke andre slags gruppeaktiviteter, og en kan også selvfølgelig bruke sansehager hvis en har det tilgjengelig. Og for hjemmeboende så er det jo viktig at de som en tar vare på kjenner aktiviteter eller tilbud i kommunen, slik at disse blir brukt i så stor grad som mulig. Videre så er det også viktig dette med trening, altså konkrete trening, doserte trening til de som trenger det. Og det må man holde utenfor den vanlige fysiske aktiviteten. Helsedirektoratet de anbefaler jo 30 minutter for alle voksne og alle eldre med hverdagsaktivitet. Men de anbefaler også at de eldre gjør styrketrening og balansetrening. Og spesielt hvis en er ustø, så sier de faktisk at 3 ganger i uka så bør en gjøre passende øvelser for å opprettholde både balanse og styrke. Så det er også veldig viktig, og der kan en gjerne få veiledning av fysioterapeut, men det er ikke nødvendig at det er fysioterapeuten som skal ivareta alle treningene. Men det er viktig at det er fokus på dette. Og det er også viktig, spesielt etter et funksjonsfall, eller når det er spesielle utfordringer, når personer har hatt et fall, eller et slag, et brudd, eller har fått en forverring av demenssykdom, noe som gjør at de får en nedsatt fysisk funksjon brått, så er det også viktig at de blir ivaretatt, og at de får passende øvelser på et passende nivå, og at dette blir fulgt opp, gjerne av fysioterapeut eller av andre kompetente personer, men også at dette kan være veiledende til de som har den daglige omsorgen for personene. Det betyr at, spesielt på sykehjemmet, at avdelingene må ha en plan om hvordan de skal ivareta disse personene sin gjenværende funksjon. Og det betyr at personen skal delta aktivt i så stor grad som er mulig. Det er kjempeviktig. Og for at det skal være mulig, så anbefaler vi da at det blir gjort en kartlegging når personen blir lagt inn eller flyttet inn på sykehjemmet, slik at alle er i stand til å at det blir tatt en vurdering utifra hva personen faktisk kan gjøre, og da ikke motta mer hjelp enn det som er nødvendig. Det vil jeg absolutt legge mye vekt på. At når en vet hva personen kan gjøre selv, først da kan en legge en plan over hvor mye hjelp hver person trenger. For hvis vi hjelper mye mer enn nødvendig, så fratar vi personen denne muligheten til å gjøre dette selv, og sakte men sikkert så passer vi da på at denne personen mister de funksjonene. Så det å gi støtte og hjelp når det er nødvendig, det skal vi selvfølgelig gjøre, men å gi for mye støtte og hjelp, det er også litt farlig. Så når en da har lagt en kartlegging over hva personen kan gjøre selv, så bør en også kartlegge og snakke om hva det er slags aktiviteter personen liker, og hvordan en kan legge til rette for at dette blir gjennomført strukturert, daglig og mulig, men også at alle ansatte følger dette opp, sånn at det ikke bare blir noen ildsjeler som skal holde fast i fysisk aktivitet, men at dette blir gjennomført på avdelingsnivå, eller blant hjemmesykepleien, hvis det er mange som er innom, at alle er innforstått med hva slags aktivitet som skal gjøre de forskjellige dagene, sånn at alle gjør det samme. Det er veldig viktig. Hvis du har lyst til å lære mer om trening for eldre, om de bor på institusjon eller bor hjemme, og har lyst på å kanskje drive en fallforebyggende trening, så har Helsedirektoratet lagt en e-læring som heter Basis, og som ligger på deres nettsider. Så det vil jeg anbefale dere alle sammen å gå inn og se på. Så vil jeg bare takke for meg, og ønsker dere lykke til i dette viktige arbeidet. Tusen takk til deg, Elisabeth. Vi skal videre til en kommune i Vestland fylke som heter Masfjorden. Det er en kommune med spredte bygder, blant høye fjell og vakre fjorder. Og der, Masfjorden kommune kan vi kalle for en foregangskommune egentlig, for de har klart det å gå fra å ha fokus på behandling til å snakke om forebyggende helsearbeid. Da gleder vi oss til å høre mer fra dere, Åse, og hvordan dere har løst hverdagsproblematikken hos dere. Ja, hei. Det hører meg. Vi hører deg. Flott. Jeg heter Åse Solheim. Jeg er hjelpepleier og ressursperson i velferdsteknologi. Jeg har vært ansatt i kommunen siden 1993. Masfjorden er en kommune i Vestland fylke med ca. 1600 innbyggere, med en stor andel
eldre. Her er store geografiske avstander. Kommunen er tredelt med skoler, barnehager, eldreboliger og hjemmetjeneste i hver av de tre områdene. Kommunene fikk et større ansvar i forhold til folkehelsa når den nye folkehelse- og helse- og omsorgsloven kom i 2012. Og Masfjorden har siden da arbeidet med å få folkehelsa mer konkretisert og satt i system i kommunen. Vi har vært gode på å sette i gang tiltak når problem oppstår, men tiltak som gikk på forebygging mangler. Eller det var i hvert fall ikke noen spesifikke tilbud som var satt i system. Så kommunen trengte å flytte fokus fra behandling til forebyggende helsearbeid. Lev hele livet, og at vi deltok i velferdsteknologiprosjekt, og nå tilbyr velferdsteknologi som en naturlig del av tjenestetilbudet, har bidratt til framgang på dette området. Jeg skal i dag fortelle om hvordan kommunen bruker treningssykler i hjemmetjenesten i arbeidet med forebyggende helsearbeid for hjemmeboende eldre. De frivillige er en stor ressurs i Masfjorden. Et av helselagene i kommunen tok i 2016 på eget initiativ og sponset to Motitech-sykler med Motiview-filmer til bruk på sykehjemmen. Og syklene ble veldig godt mottatt og mye brukt. De deltar i konkurranser og har oppnådd flere høye plasseringer i VM for eldre. Og på bildet her så ser det en sprek og ivrig beboer. Han klarte å sykle seg inn til en andreplass. Og da må det jo selvsagt markeres, og ordføreren stilte opp og overrekte medalje. Og etter vårt første møte med den mindre utgaven av Mobi, eller av sykkelen som heter Mobi, på et ressursgruppemøte i Vestlandsprosjektet i 2018, så var vi ikke i tvil. Denne her teknologien måtte vi få kommunen til å investere i for å kunne bruke sykkel som treningstiltak og til de hjemmeboende eldre. Og litt om hvordan vi har organisert oss i bruken av denne her Mobi-sykkelen. Vi startet med at hjemmetjenester tok med sykkelen hjem til aktuelle og villige brukere, men erfarte etter hvert at etterspørselen og behovet det ble større enn da en hadde ressurser og antall sykler til. Og da hadde vi en sykkel i hver av de tre zonene. Så for å prøve å imøtekomme denne her etterspørselen, så ble det bestemt at brukere ikke kunne sykle fast over lengre tid. Det måtte være et tidsavgrenset tilbud som en ga i tre veker. Så måtte det avsluttes for å da kunne tilby det til neste bruker. Og når en hadde gitt tilbudet til de som ønsket det innenfor de tre vekene, så kunne de som hadde avsluttet få nye tre veker. Men vi så fort at det kunne gå alt for lang tid før bruker fikk nye tre veker på sykkelen med en sånn løsning. Og i mellomtiden så skulle vi tilby deg en av de andre aktivitetene som vi gjør i lag med brukerne, som å gå tur ute eller gjøre enkle øvelser inne. Men det er ikke alle brukere som var i stand til å gå ut på tur, eller de kunne gjøre øvelser, eller de var interessert i å gjøre øvelser. Og ruskevær og vinterstid satt også en stopper her. Det var også pårørende som tok kontakt for å be om at sine måtte få lov til å fortsette å sykle, da de så at formen og humøret ble dårligere etter at tilbudet ble tatt vekk.
Og en av brukerne som jeg snakket med, som fikk tilbud om en annen aktivitet, han sa at han ville gjerne være med ut og gå tur, men han måtte få lov å sykle etterpå. For det var syklingen han så som trening, og ikke da å gå på tur. Han sa at det er forskjell på 10 minutter rusletur etter veien og 30 minutter på sykkelen. Og det er jo sånn, da vet vi jo de fleste at den beste treningen er det som det har vært noe av. Så for å få muligheten til å organisere dette her annerledes, og på den måten klare å nå ut til flere, så en at kommunen trengte flere sykler. Fysioterapeuten og ergoterapeuten sendte søknad for enkelte brukere til NAV om å få mobilsykkelen gjennom hjelpemiddelsentralen. Og da har tre av våre faste sykkelbrukere fått. Vi sendte også etterspørsel til helselaget om sponsing til innkjøp av sykkel, og fikk positiv respons. På den måten så har vi nå 8 sykler, og dermed så klarte vi å organisere oss på en sånn måte at vi nå når ut til flere og kan opprettholde treninger for de som har behov, og ønsker å få ha dette her fast. Hjemmetjenester sparer også tid når de slipper å hente og levere sykkel tilbake til lager til de brukerne som har sykkelen stående hjemme hos seg. Og vi kan ha en sykkel stående fast i ett lokale, og brukere som bor i gangavstand til lokalet og er i stand til det, kan møte opp selv til faste dager og avtalt tid, så stiller hjemmetjenester og så hjelper de der. Hjemmetjenester kan også hente bruker til møtelokalet for sykling. Hjemmetjenester tar fortsatt sykkel med hjem til brukerne som ikke er så mobile av ulike årsaker. Vi har også fått muligheten til å låne ut sykkel over tid, og da gjerne til brukere som klarer å håndtere sykkelen selv, eller som får hjelp av ektefelle eller andre. Og det er gjerne brukere som ønsker å sykle daglig i en periode, for så å ha en liten tid pause. Fysioterapeuten bruker også sykkelen i sitt arbeid. Hun samarbeider med hjemmetjenester, sånn at hun hjelper brukere med sykkelen enkelte dager, og så hjelper hjemmetjenester de andre dager. Og et helselag i kommunen har også en sykkel stående i sitt lokale til bruk for sine medlemmer. Og vi har gitt dem opplæring i bruken av sykkelen og film, sånn at de styrer seg selv. Fysioterapeuten samarbeider tett med hjemmetjenester, sånn at bruken av sykkelen blir tilpasset etter brukernes behov. Vi startet i det små, på lav motstand, kort tid, så øker en opp etter hvert som brukeren kjenner at han klarer mer. Og all trening er til fast avtalt tid. Skjer det endringer, så tar en kontakt med bruker og avtaler ny tid eller dag. For å få tiltaket integrert som et tilbud i hjemmetjenester, har vi hatt fysisk aktivitet for eldre som tema på personalmøter, og på den måten prøvd å gjøre alle tilsatte mer bevisste på hva gode effekter den enkelte bruker kan få med å være mer aktiv, og på den måten snu fokuset fra raske hjelpetiltak til å tenke forebyggende arbeid. Og for å få fysisk aktivitet i system og unngå at dette her var et tilbud som ansatte kunne velge vekk i en travel hverdag, så har en lagt trening inn som oppdrag på arbeidslista. Og bruker for også vedtak på trening og fysisk aktivitet. Og samarbeidet mellom fysioterapeut og ergoterapeut og tilsatt i hjemmetjenesten har fått det tettere, og det er nå lettere for begge parter å ta kontakt og diskutere og hjelpe hverandre med felles brukere. Vi har erfart at denne treningsformen også kan brukes
og de med svært dårlig helse. Vi har hatt brukere med kreft, brukere som har hatt hjerneslag, demens og ryggmarskade, som alle har hatt et godt utbytte av sykling. Og så ser vi at for enkelte så kan sykling være den eneste muligheten de har til å være fysisk aktiv. Treninga med sykkelen er lyst betont, filmene skaper engasjement, og det har vært en flott sosial aktivitet. Og av de 100 brukerne som cirka vi har av heimetjenester, så er det per i dag 14 stykker som sykler fast hver veke. Og tar vi med de faste brukerne i regi av helselaget, så er det til sammen 20 stykker som sykler 10 minutter til 1 time hver dag mellom 2 til 7 dager i veka. Og vi har observert effekter som mer stabilt blodsukker og blodtrykk, bedre vektkontroll, mestring og motivasjon, og de er selv opptatt av å følge med på fremgangen sin. Og de skriver opp resultatet etter hver sykling selv, som antall kilometer, tid og brukt motstand. I tillegg da, så fører heimetjenester det inn i journalen under tiltak og pleieplan. Vi har observert forverring av depresjon etter opphold i sykling, og vi har fått tilbakemeldinger på mindre smerte i kne og hofte. Og sykkelen den er enkel og tilpasset til den enkelte. Vi har erfart at det er lurt å skaffe brukerne en kontorstol for enkelt å regulere høyden og avstanden mot sykkelen. Og dette her ordner ergoterapeuten. Så har vi satt i sammen noen brukerhistorier. Her ser det først hun Astrid. Hun deler sykkelen med en annen bruker. Det vil si at hun sykler hver dag i 14 dager. Deretter så har hun en pause i 14 dager. Da blir sykkelen flyttet til den andre brukeren. Hun trener 15 minutter hver gang med 15 i motstand. Hun sier at hun kjenner at hun blir sterkere i beina av å sykle. Så har man Ola, han er 74 år, svært overvektig, har artrose i hofte og kne, ryggsmerte og generelt dårlig fysisk form. Han klarte bare å gå korte avstander med hjelp av rullator. Startet sykkeltrening hjemme 2 ganger daglig i ca. 15-20 minutter på tung motstand. Han er ikke opptatt av å se på film mens han sykler. Og resultatet hans er at han har fått bedre gangfunksjon. Han klarer å gå korte avstander uten rullatoren. Han har fått bedre vektkontroll. Han føler at kroppen fungerer bedre etter at han begynte å sykle. Så har vi Kari. Hun er 85 år. Hun bor alene, har hatt noen fall, har fått dårlig gangfunksjon og redusert balanse. Hun kommer selv til fast møteplass for sykling der heimetjenester hjelper henne. Og er det glatt ute, så henter de henne. Hun sykler fast 2 ganger hver veke med høy motstand i en halvtime. Hun føler seg sterkere i beina. Hun har fått bedre balanse og føler seg tryggere når hun går både ute og inne. Hun forteller om en merkbar reduksjon i formen hvis syklinga uteblir i over en periode. Så har vi også fått inn erfaringer fra helselaget. Og de sier at sykkelen er et kjærkomment alternativ for de som ikke kunne delta på felles tur ute i turløpet. Og trimmen var lysbetont og bidra til sosialt fellesskap, der filmene fra nærmiljøet skapte engasjement. Mange opplevde å sykle gjennom bygder de ikke hadde
vært på i 50 år. Og syklinga i Bergens gate var også populær. Og det kom fram veldig mange artige episoder fra ungdomstida som dukket opp, sammen med musikk som de danset etter på den tida. De bruker sykkelen fast en gang i veka, og det 5 til 6 personer som bruker den. Og i tillegg så kan enkeltpersoner låse seg inn og bruke sykkelen ved behov. Så har vi en del utfordringer. Vi får tilbakemeldinger ifra ansatte om at sykkelen er tung å flytte og løfte på inn og ut av bag og inn og ut av bil. Vi har brukt reisebagger med hjul for å gjøre forflytninger lettere. Men en savner et håndtak på selve sykkelen, slik at en får bedre tak og en utforming som gjør at sykkelen, at en får sykkelen nærmere kroppen med forflytning. Tilsatte er fortsatt noe tilbakeholdende med å medverke til å se hvem som kan ha utbytte av treningstilbudet med sykkelen. Vi trenger å ha engasjerte pådrivere i avdelingene og positive ledere til arbeidet med fysisk aktivitet. Vi må bare fortsette å arbeide med fokus på forebyggende helsearbeid fremover og håpe at vi kan nå ut til flere på sikt. Hvis jeg kan ta en kjapp oppsummering, så vil jeg si at det er viktig å ha mange nok sykler. Sykkel er en enkel trening uten stor belastning som passer de aller fleste. Det er avhengighetsskapende, det er lyst betont, det er en sosial aktivitet som bidrar til samtaler og engasjement, og det gir helt uten tvil helsegevinster. Det er viktig å samarbeide godt med fysioterapeut, ergoterapeut, og ikke minst da frivillige. Få vedtak på trening og få det inn på arbeidslistene. Takk for meg. Tusen takk, Åse. Det er altså så inspirerende å høre hvordan det tverrfaglige samarbeidet kan fungere på en så god måte som det har gjort hos dere. Og ikke minst for det endrete fokuset med å drive med forebygging i stedet for behandling. Så er det gjerne ikke alle steder vi kan få ordfører på besøk når vi har vært ute og syklet. Men det er noe med dette når vi er med på en litt større del av noe som vi skal gå videre på nå. Det å få premier, det å få lov til å få en t-skjorte, det å få lov til å være en del av en stor heia-gjeng, det er det vi skal gå inn på nå. Og det som vi skal snakke litt om, det er Jan Inge som skal få lov til å fortelle litt om senior-VM sykkel for... Sykkel-VM for eldre? Ja! Jan Inge, kan ikke du fortelle oss litt om det? Det skal jeg gjøre, vet du. Jeg heter Jan Inge Ebbesvik, jobber i Motitech, men jeg er også president for Road Worlds for Seniors, og det er rett og slett vårt eget verdensmesterskap på sykkel for eldre og personer med demens. Og her kan alle som har Motitech være med hvert år. Og som dere ser her, så påstår vi at vi gjør eldre og personer med demens til dedikerte idrettsutøvere. Det høres kanskje litt voldsomt ut, men dere skal få høre litt mer om det nå. I 2017 så arrangerte jo Bergen by sykkel-VM for profesjonelle syklistene. Det er kanskje noen av dere som husker det. Og før det mesterskapet så ble egentlig hele regionen invitert inn til å delta i mer eller mindre i en eller annen form. Og da var det alt fra barnehager til skoler, til videregående, til universiteter og arbeidsplasser. Men de eldre, de ble egentlig ikke så mye engasjert i dette her, i denne folkefesten. Så da tenkte vi i Motitech at vi kunne jo lage vårt eget event for denne gruppen. Så vi lagde rett og slett vårt eget sykkel-VM, kalte det for Road Worlds for Seniors. Og mens Bergens gater så sånn som dette her ut under sykkel-VM, så sykehjem, dagsenter og andre institusjoner for eldre sånn som dette ut. Det ble et fantastisk engasjement. Vi lagde egendesignede hatter, t-skjorter, buttons. Det var feiring med flagg. Dette bildet er jo fra Norge, men vi hadde allerede første året deltakere fra 5 ulike land. Og når vi ser bilder fra Danmark, så satt de med danske flagg og Island vice versa.
Og det som var fokuset vårt med dette her sykkel-VM, det var jo det at vi ønsket å sette litt ekstra søkelys på dette med trening for eldre og personer med demens. Men så skulle det være gøy, det skulle være en fest på lokalet i disse dagene verdensmesterskapet vårt foregikk. Og etter, i det første året så hadde vi over 1000 deltakere, og vi oppdaget ganske snart at dette her var jo faktisk et konsept som vi kunne ta med oss videre. Så vi fortsatte med sykkel-VM for eldre, hadde det første i 2017, og har arrangert det hvert år den dag, frem til i dag. Så hva er egentlig sykkel-VM for eldre? Jo, det er en konkurranse. Vi kårer verdensmestere for all del. Dere ser et bilde foran dere her nå, med en mann som heter Norman Coté. Han er fra Kanada. Han er 4 ganger verdensmester i herreklassen. Han er tidligere maratonløper. Han er 86 år, og han ble veldig trigget av denne konkurransen. Her slo konkurranselementet inn. Så han går all in for å vinne hvert eneste år. Og i fjor så sykler han i snitt ca. 20 mil for dagen i de 26 dagene denne konkurransen varte. Han sto opp klokken 3 om natten for å starte syklingen for å bli best i verden. Så ser vi det andre bildet her. 104 gammel dame fra England. Hun fikk sin første medalje i hele sitt liv på sykkel-VM her i 2019. Dere kan tenke dere selv hvordan den følelsen er av å få sin første medalje, og kunne ringe til sine barn og barnebarn og si «Nå må dere komme og besøke bestemor på sykehjemmet, for nå har jeg vært med i et verdensmesterskap på sykkel, og jeg har fått min egen medalje». For i vårt verdensmesterskap så har vi ikke noen kvalifisering. Her kan alle være med, og vi fokuserer på evner i stedet for funksjonsnedsettelse. Og vi har også mye fokus på at for eksempel disse ulike, ulike forutsetningene vi har når vi havner på et sykehjem eller bruker et dagtilbud, det skal ikke brukes mot oss i en sånn konkurranse. Så her er ingen diskvalifisert, og 400 meter i løpet av det 26 dager lange mesterskapet kan være like imponerende som 4000 meter. Det avhenger av utgangspunktet. Og det er viktig for oss at alle skal bli belønnet for sin innsats. Så alle våre deltakere får sin egen medalje. Og i fjor hadde vi faktisk 5000 syklister fra hele 11 land som var med på vår konkurranse. Og de syklet til sammen nesten 4 runder rundt jordkloden. Det er ganske imponerende. Så dere ser det var et sånt fest og feiring, og det, så hun i Masjøen var inne på, de hadde ordføren på besøk, og det er faktisk ganske vanlig, for dette her er noe stort. Det er ikke hver dag du blir arrangert et VM på sykkel på det lokale sykehjem eller dagsenteret. Så derfor oppfordrer vi egentlig alle til å invitere inn ordfører, kjendis eller andre, enten det er til kickoffer på åpningsdagen, eller det er til medaljeutdelingen. Og dere ser en mann her på bildet her som sitter med et champagneglass og en pokal. Han heter Inge. Han bor på et sykehjem nede i Sandnes. Jeg var så heldig for å være der når vi delte ut denne pokalen for andreplassen i sykkel-VM i 2019. Og sammen med meg i det lokale der satt også døtrene til Inge. Og Inge har hatt mye utfordringer med Parkinson. De ansatte fortalte meg her at han var fast bestemt på å klare en plass på pallen. Han brukte mye tid og krefter på dette. Det var mye blod, svett og tårer, men han kom i mål. Og når Inge fikk denne pokalen her, så satt døtrene hans og grein, og det var det flere som gjorde. Og jeg kjente selv at jeg måtte tørke en tåre. Dette her var en fantastisk innsats som kulminerte i en andreplass i et VM. Og her er jo egentlig alle vinnere hos oss. Det vi ser er jo at det er mange som er veldig dedikert. Og nå skal vi se et bilde av en kar som heter Geir Borge. Han bor i Arna utenfor Bergen. Han er dobbelt amputert, men han er med. Han sykler med armene. Og han var også bestemt på å komme i toppen her og få seg en pokal. Han gikk såpass inn i det at han drev og regnte ut hvor langt de andre syklet. Han regnte ut lengden og tiden og snittfarten og fant ut hvor mye han måtte sykle hver dag for å havne på pallen. Og det er litt morsomme med Geir. Det er at i 2019, når han fikk tredjeplass,
så sa han til meg at han var litt irritert på disse her pleierne, for det var en søndag midt under mesterskapet at de hadde lokket han ut i solen, og det er jo ikke så ofte det er sol i Bergensområdet. Og da var han ute i 1,5 time, og så han sa til meg, hadde ikke det vært for den 1,5 timen, hvis jeg kunne suttet på sykkelen, så hadde jeg klart en andre plass. Men år etterpå så klarte han andre plass. Legg også merke til disse ansatte på bildet her. De er så stolt og fornøyd, og det er det som skjer med vårt mesterskap også. Det er ikke bare syklistene, det er ansatte, det er pårørende. Ja, det er gjerne lokalbefolkningen som leser om det i lokalavisen og så videre. Og det er de ansatte som ringer til meg for å spørre hvor de ligger an på resultatlistene. Og det første året så hadde vi oppdateringer 2 ganger i uken på resultatlister. Nå har vi live oppdatering. Så dette her er noe som engasjerer ikke bare syklistene, men også de ansatte. Og avslutningsvis så tenkte jeg vi skulle se en liten film her nå for hvordan sykkel-VM kan arte seg for de som er med. Have you seen the wording on the front of your t-shirt? Pedal on, man, pedal on. I was 100 in November, so I'm 100 and a half. This is a damn good idea. It's exercise and it's good for you. You know, otherwise what would people do? You know, they don't go out walking so much, but when they sit on here and get exercise, it makes it more interesting. We entered the Road World Seniors last year and we came 13th. And the atmosphere was amazing. The residents wore t-shirts and caps and got into the spirit of it. It's one of the best things we've ever done. The residents love it, staff love it. It's amazing. Tusen takk, Jan Inge. Altså, det er noe med disse historiene, og ikke minst de imponerende resultatene som kommer etter et sånt VM. Så, Ingrid? Ja, vi skal videre til et aktivitetssenter i Bergen kommune. Og der har de altså klart den kunsten å få brukeren til å løpe ut fra frokostsalen for å sikre seg den første sykkelen i sykkelrommet. Vi har tatt turen ut til Bergen Røde Kors sykehjem sitt aktivitetssenter, og der har vi prøvd å ta litt pulsen på brukerne, på syklistene, og å undersøke litt hvordan de har fått dette til. Se bare her. Altså, det er jo et veldig godt redskap da, for aktivitet. Altså, syklene og videoene er jo tilrettelagt sånn at mange kan sykle. Vi har folk som har problemer med beina, som bruker armene. Folk som har, det er jo den hjelpemotoren som gjør at mange kan bruke det. Og de sykkelvideoene, de er veldig greie å bli kjente med folk. Når vi får nye brukere, så kan vi gjerne ha en anledning til å spørre, hvor kommer du fra? Har du et landsted du ønsker å besøke? Eller har du likt å reise? Så er det veldig greit å bli kjente med folk da. Og vi merker spesielt når folk er i bevegelse og ser på videoer at de praten flyter lettere. Så er de jo veldig glad i å sykle sammen på tur. At brukerne også blir bedre kjente med hverandre. Det er kjekt å kunne se sånn film når vi jobber her du, og sykler lange avstander. Det er litt greit når du kjenner stedet. Ja. Gode minner. Ja. Det er mye nytten å tenke tilbake til barndommen. Ja. Og det får vi ta vare på. Ja. Altså, tenker, det handler jo om prioriteringer. Vi prioriterer å ha en ansatt her inne som hjelper de. Vi har også en frivillig som bidrar. Så kom jeg bort på dette aktivitetssenteret der det var VM i sykling. Da spurte Tove, kan ikke du være med og engasjere disse litt? Og det har jeg gjort. Ja, da hjelper jeg dem å komme på sykkel, stiller inn og kjører i gang og setter på filmen. Og de liker jo veldig godt å sykle og holde seg i form, og så er det jo veldig bra at de har en film å se på. Etter Road World så har det vært veldig mye fokus, og at initiativet kommer fra deg. De vil ut og sykle med en gang de har spist, så det ja, merker vi. Jeg synes det er veldig kjekt å sykle, du har hørt litt, men fordi at, da får du gjerne se litt, og så er det musikk.
Og så sitter vi her og koser oss og preker litt, og så hører vi på musikk, og så nynner vi hjemme litt med. Og det synes jeg er veldig kjekt. Veldig fint, ja. Ja. Så det er, her er vi to med snø, om og jeg kommer inn. Ja, ja. Så har du 20 minutter, du tror. Så er du ferdig, må du bytte. Ja. Og alle sitter rundt og venter, så her er... Vi må dele på det. Her tror de så bare det, ja. Ja. Man hadde jo kommet i en alder som hadde sluttet å reise rundt omkring. Og at sette på en film fra England eller på Kanarieøyene eller et eller annet land, det liker de godt. Men kanskje aller best liker de å se fra Bergen. Å se fra hjemgaten sin der som de har bodd, det synes de er veldig kjekt. Jeg bodde i Nyhavn. Du bodde i Nyhavn? Akkurat. Så du er jo Sandvikskjente, du da? Ja, det er ytre Sandvikskjente. Jeg ser det at de kvikner til. Og her har vi jo mange som er demente også på aktivitetssenteret. Og vi har en dame her som fikk se film fra huset der hun bodde inne i Sønfjord. Og der bodde jeg, sier hun. Der bor min bror fremdeles. Og da, det var akkurat så kviknet opp og fikk mange gode lyse minner når hun så på denne filmen. Så dette med at det er film sammen med syklinger, det må jeg si er et sånt Columbi-egg som gjør seg veldig bra. Så har vi jo søkt om midler for å få ekstra sykler. Vi så jo det var så mye trøkk på syklerne at vi trenger flere. Så det er, vi legger til rette, rett og slett. Og så jo mer de er aktive, jo mer avler det mer aktivitet. Så nå er det jo stort sett de som er de siste pådriverne. Så vi får jo 20 minutter hver. Så mange ganger alle er ferdige, så kan vi gå inn igjen. Ja, det er det. Og det gjør vi. I alle fall vi to. Ja. Så vi nødt til å ta en lora ledig, så stikker vi. Tusen takk til Tove og Arne Petter og alle de engasjerte syklistene på Røde Kors sykehjem. Det var så kjekt å være på besøk der og se hvor engasjert man kan bli. Det er engasjerte foredragsholdere, og det er engasjerte folk som stiller spørsmål i chatten, og fortsett gjerne med det. Vi kommer til å gå litt over tiden, ser vi, så håper dere har lyst til å følge med oss videre. Og hvis ikke, så kommer dere også til å få hele webinaret ettersendt på mail. Elisabeth snakket jo litt tidligere i dag om hverdagsaktivitet og hvordan viktigheten av den er. Den som vi skal gå videre til nå er Ragna, som også er fysioterapeut, som ser på hverdagsaktivitet i praksis. Og ikke minst, hva gjør aktivitet i forbindelse med for eksempel forebygging av fall. Så nå skal vi ta og høre litt fra Ragna. Fall er den største årsaken til ulykke blant eldre. Mange eldre faller og skader seg. 10-15% av fall forårsaker alvorlige skader, blant annet brudd. En annen konsekvens av fall er at det ofte fører til frykt for nye fall. Derfor blir gjerne følgen at de blir redde for å bevege seg og redde for å gå ut. Mange eldre og mange helsearbeidere ser på fall som en naturlig del av alderdommen. Men det er det ikke nødvendigvis. Et fall kan være et tegn på en akutt underliggende sykdom eller sykdomstilstand, for eksempel en infeksjon eller dehydrering. Fallet kan også være utløst av bivirkninger av medikamenter, for eksempel blodtrykksfall. Men et fall kan også skyldes en gradvis funksjonssvikt som følge av aldersforandringer i muskler og ledd.
Det er med andre ord flere risikofaktorer for fall. Vi kan oppsummere de viktigste her. Nedsatt muskelstyrke, tidligere fall, nedsatt gangfunksjon, dårlig balanse, bruk av ganghjelpemidler, nedsatt syn, artrose og leddsmerter, nedsatt ADL-funksjon, depresjon, kognitiv svikt, hvis du 80 år eller eldre, og ved bruk av enkelte medikamenter. Ut fra denne liste med risikofaktorer kan du se at årsakene til fall ofte er kompliserte og sammensatte. Mange avdelinger har allerede gode rutiner på å kartlegge sånne risikofaktorer og er satt inn fallforebyggende tiltak. Det er viktig at vi tilpasser miljøet og fjerner åpenbare fallfeller i form av for eksempel dårlig skotøy. Velg sko med helkappe og god såle. Fjern teppekanter og ledninger. Sørg også for hensiktsmessig belysning på nottet. Det vi faktisk kan motvirke og gjøre noe med, er det aldersrelaterte muskeltapet. Vi vet at fysisk aktivitet i kombinasjon med god ernæring virker. For det sier kanskje seg selv at hvis en skal klare å holde seg på beinene, er det avgjørende å opprettholde muskelstyrke, balanse og koordinasjon. Forskning har vist at styrke- og balansetrening er det enkelttiltaket som har størst effekt. Utfordringen er at det å trene når du i utgangspunktet har dårlig balanse, kanskje kan virke som en dårlig idé. For det må jo oppleves trygt å bevege seg. Det å sende en person med dårlig balanse ut på en gåtur eller en tur i trappe, er nødvendigvis ikke et godt fallforebyggende tiltak. Selv om vedkommende trenger treninger, må vi veie risikoen for å falle opp mot gevinsten det gir. Et hvert enkelt tilfelle bør vurderes individuelt. Her må vi se på mulighetene for å sikre personen slik at treningen er forsvarlig. Den største utfordringen er kanskje likevel at vi i beste mening legger for godt til rette. Vi hjelper for mye og beskytter vedkommende mot nye fall ved å velge rullestol framfor rullator. Gode intensjoner i kombinasjon med frykten for at noen skal falle kan på sikt føre til at den enkelte får færre og færre utfordringer i løpet av dagen og dermed mister funksjonen raskere. Dette er en hårfin balanse. Når skal vi beskytte, og når skal vi utfordre? En konsekvens av å flytte til omsorgsbolig eller institusjon er at mange daglige aktiviteter som å tilberede mat og utføre enkelt husarbeid overtas av andre. Når disse hverdagsaktivitetene som er med på å opprettholde bevegelsesfunksjonen ikke lenger utføres, må behovet for grunnleggende bevegelse og aktivitet ivaretas på andre måter. Derfor er det ikke noe spørsmål om vi skal trene eller ikke. Vi må trene minst 3 ganger i løpet av uka. Aller helst litt hver dag. Vi har ikke noe valg. Det er den viktigste fallforebyggende vaksinen vi kan gi de eldre. For trening med fokus på balanse og styrke er det enkelttiltaket som er vist å være mest effektivt for å vedlikeholde funksjon og for å forebygge fall. Hvis vi klarer å legge til rette for en mer aktiv deltakelse i stell, i måltider og i enkle gjøremål, vil vi kunne bidra til en lettere hverdag for oss selv som hjelpere. Legg gjerne inn en ekstra gåtur i forbindelse med et måltid. Ikke gi mer hjelp enn det som er nødvendig. Gjør ting sammen med brukeren, ikke foran. Vi må utfordres på det nivået vi er. For en eldre person med et omfattende hjelpebehov og dårlig gangfunksjon, vil det selvfølgelig gjelde andre regler enn for en friskere eldre med stødige gange. Hvis vi vil forebygge fall, må vi styrke
og vedlikeholde balanse, muskulatur og gangfunksjon. Da må treningen foregå i vektbærende posisjon, altså stående. Det er feil å tro at en med nedsatt balanse får bedre balanse av å sitte på stolen og gjøre øvelser. Sittedans, for eksempel, er en fin aktivitet og kan spre glede og god stemning på avdelingen. Men vi skal ikke tro at det vil ha noen effekt på balansen eller styrken i beina. Nå tenker vi hovedsakelig på personer med en grad av gangfunksjon. Sengeliggende og rullestolbrukere har selvfølgelig utbytte av sittende trening. En av de aller beste, aller enkleste og aller tryggeste øvelsene er å reise seg og sette seg på en stol. Denne øvelsen er funksjonell styrketrening i praksis. Den gir økt styrke i de store muskelgruppene i beina, og øvelsen kan gjøre deg stødigere. Dere skal vite det at enkle tiltak og jevne innsats kan gi enorme resultater. Hvis vi kan lykkes med forebygging av fall, kan vi bidra til at de eldre får økt livskvalitet, økt selvhjulpenhet, enten de bor på sykehjem eller om de fortsatt bor hjemme. Tusen takk, Ragna. Det er noe med disse, å få disse små, enkle hjelpemidlene i hverdagen til å få økt aktivitet. Det vi nå skal ta og gjøre, det er at vi skal ta og se litt på hva skjer når vi knytter sammen moderat aktivitet og mental stimuli. Hva har dette å si for opplevd egen helse? Det er en rykende fersk forskningsrapport som ligger på bordet nå, og den skal Solfrid ta og fortelle oss litt om. Hei, så kjekt å være her. Mitt navn er da Sofie Sakstad, og jeg jobber som Market og Business Developer i Motitech. De demografiske endringene er en global utfordring. Noe som gjenspeiler seg i nasjonale og internasjonale fokusområder, strategier og retningslinjer. Og vi har allerede opplevd et demografisk skifte i verden, der det er per i dag nå flere over 64 år enn barn under 5. FN i samarbeid med WHO lanserte i 2021 The Decade of Healthy Aging, og situasjonen er i mange land identifisert som en av de fire store utfordringene for fremtiden. Fysisk aktivitet er vist å spille en sentral rolle for økt selvhjulpenhet og økt selvstendighet blant eldre, med en positiv effekt på den generelle hverdagsaktiviteten. Likevel er det fremdeles uklart hvilken betydning nivået av fysisk aktivitet og type aktivitet har i dette bildet. I 2017 ble en større review-artikkel utgitt der forfatterne konkluderte med at intervensjoner som inkluderer moderat nivå på fysisk aktivitet i kombinasjon med høy grad av mentale og sosiale aspekter gir de største gevinster i henhold til hverdagsaktivitet. Og det er disse funnene vi i Motitech ser ved bruken av Motview, der konseptet er designet for å få de største helsegevinstene ved å akkurat kombinere moderat fysisk aktivitet med mental stimulering og minnefremkalling og en sosial setting som stimulerer til kontinuitet og gjentagende deltakelse. I 2017 fikk Motitech tilskudd fra Sport England gjennom deres Active Aging Fund, som det første og eneste utenlandske selskapet noensinne. Målsetningen for Active Aging-tilskuddene er å takle inaktivitet blant eldre, samt gjennom prosjekter finne bærekraftige løsninger for fremtiden. Vi baserte vårt prosjekt på to ting. At ved å tappe inn i riktig motivasjon, så kan vi redusere inaktivitet, samt at støtteapparatet rundt de eldre er essensielt for suksess. Jeg har med gleden i dag å presentere de viktigste funnene for prosjektet. Det er publisert i denne rykende ferske rapporten nå i år. Og hvis dere ønsker å lese ytterligere fra rapporten, så ta gjerne kontakt, så deler vi mer enn gjerne. Rapporten er skrevet av vår eksterne evalueringspartner under prosjektet, Nordic Navigation. Prosjektet involverte 24 sykehjem rundt om i England, og det var en 3 måneders intervensjon.
Vi gjorde målinger ved oppstart og etter 3 måneder, samt etter 6 måneder for å fange eventuelle langtidseffekter. Hovedmålsetningen med prosjektet var å øke fysisk og mental velvære. Vi ønsker å redusere inaktivitet ved å la eldre sykle til filmer fra gater der de hadde minnet sine fra. Vi ønsket å se en effekt på minimum 360 eldre, en alder 55 pluss, som syklet minimum 30 minutter i uken. Dette er i henhold til Sport England sitt krav for når man blir ansett som aktiv for denne demografien. Vi ønsket også å se langtidseffekt utover prosjektet, samt å bygge et kompetansenettverk rundt Motivy, spesielt da med tanke på de ansatte. 220 eldre ble inkludert i analysegrunnlaget vårt, med et kriterie at de hadde fullført alle undersøkelsene gjennom prosjektet. Og resultatene viste at 24% gikk fra å bli ansett som inaktiv til aktiv. 51% av deltakerne var aktive hver uke, og av disse så syklet 61% mer enn 30 minutter hver uke. Og for å styrke dette bildet ytterligere, viste analysen at gjennomsnittstiden var 22 minutter per uke, noe som betyr at gjennomsnittet lå kun 8 minutter bak i henhold til å nå nivået til Sport England for å bli ansett som moderat fysisk aktiv. Forbedringen ble også observert selv etter 6 måneder, det vil si 3 måneder etter selve intervensjonen med Motivy, og dette så vi både igjen til daglige aktiviteter, smerter og den generelle helsetilstanden. Vi brukte den internasjonale standardiserte diagnoseuavhengige testen EQ-5D i en 5L-nivå. Og resultatene viste at ved 3 måneders bruk med Motivy så vi en 8% økning i mobilitet. Selv ivaretakelse økte med 7%. Hverdagsaktiviteter, altså aktiviteter utenfor det å sykle, økte med 10%. Smerte og ubehag ble redusert med 9%. Angst og depresjon gikk ned hele 12% etter kun 3 måneder med Motivy. Og en scoring der man skårte en generell helsetilstand økte med hele 14%. Dette er kun etter 3 måneder. Kalkuleringer med bakgrunnen av resultatene viser at implementering av Motivy gir avkastning på investering. Det både for det enkelte sykehjemmet, så vel som for sektoren i helhet. Utregningen som jeg skal nå vise deg er gjort basert på en realistisk, konservativ kost-fordelssammenligning opp mot livskvalitet. Og livskvalitetsgevinster ble vurdert gjennom å finne QALY. Det er da kvalitetsjusterte leveår i kombinasjon med beregninger og verdier som allerede var satt for EQ-5D-testen. Disse ble publisert i 2017. Og ved å bruke dette verdisettet fra EQ-5D-undersøkelsen kunne vi beregne generell helsetilstand både ved oppstart og etter intervensjonen. Beregningen viste en livskvalitetsgevinst på totalt 36,22 kvalitetsjusterte leveår, altså QALY. Og en nylig rapport viser villigheten til å betale for en QALY til 20 000 pund. Dette gir en verdi på å beregne total økning i QALY for hele gruppen til over 8 millioner kroner. Det vil si ca. 38 000 norske kroner per deltaker. Og sammenligner vi videre dette beløpet med kostnaden for investering i intervensjon, det vil si kostnaden for Motivy og utstyr i den 3-månedersperioden, får vi en ROI, altså avkastning på investering, på 31,5 pund per pund investert. Dette tilsvarer ca. 36 norske kroner i gevinst per krone investert. Og velger vi en innfallsvinkel der vi tar hele investeringskostnaden for Motivy utstyr og fremdeles bare beregner mot effekten av 3 måneder intervensjon, får vi likevel en avkastning på hele 3,6 kroner per krone investert. Til slutt ønsker jeg å dele noen resultater vi så i forhold til effekt på arbeidsmiljø. Som nevnt så er støtteapparatet og de ansatte rundt sluttbrukeren et viktig element. England har en høy staff turnover, noe som noen plasser opp mot hele 40%.
og vi ønsket derfor å undersøke verdien av Motivy for de ansatte. Vi undersøkte effekten og verdien ved å ha Motivy, motivasjonen for å fasilitere for fysioaktivitet, og Motivy påvirker til økt tilfredshet på arbeidsplassen, samt om de så en effekt mot familie og venner. Og vi så en klar positiv effekt på alle områdene. Der motivasjonen for å legge til rette for fysisk aktivitet, den generelle tilfredsheten blant de ansatte, var de områdene som økte mest ved å ha Motivy. Da ønsker jeg å si tusen hjertelig takk for meg, takk for at du hørte på. Og som nevnt, er det noen som ønsker å få tilsendt rapporten, eller ha noen spørsmål, så er det bare ta kontakt. Takk for meg. Tusen takk til Solfrid. Nå nærmer vi oss slutten dere, men jeg tenkte at før vi avslutter, så er det fint å ha en liten oppsummering. Det er noe med det når vi startet opp denne lille tanken på webinar og fysisk aktivitet, så hadde vi så lyst, altså alle vet at fysisk aktivitet er så viktig, men så er det den, hvordan kan vi kanskje være med og skape en inspirasjon til å være fysisk aktiv, altså disse enkle små hjelpemidlene eller tiltakene i hverdagen som kan gjøre den lille store forskjellen da, for de som er for eksempel på institusjon. Så med det i tankene så har vi en liten video som oppsummerer litt det hele. Og med den lille videoen så vil vi takke til foredragsholdere og bidragsytere, og ikke minst til dere som har sett på. Ja, så tusen hjertelig takk for oss, og riktig lykke til. Every day when she's been on the bike, she tells you about somewhere else she's been. California, Switzerland, Singapore, Rome, Israel. This is Jane. I'm at the bottom here. Let's pop you in. All right, my love. Okay. We're going to go to Hong Kong today. How about Italy? Oh, yeah, that's fine. All right, we're off. Okay. I come up here to do 30 minutes and they put the film on. And each time I try and do more. I want to tell the people to get out of the way, we're coming. When coming into a care home, typically people become very inactive. The inactivity would be the reason for rapid health decline, more than actual age itself. Judith, make sure he behaves himself now, sat on this bike. A piece of technology like this will really help in terms of exercise, so exercise is generally going to be good for keeping your limbs moving. It's been really extraordinary to see my mother change, because 3 years ago she was pretty much bedridden, and to see her now exercising on a daily basis like this is extraordinary. I was in a wheelchair at one point, then I graduated to a walker. The next thing it'd been a marathon. What really makes this different is that the videos in front of the bike is actually the key here. We build a video library, almost like a Netflix model, so people could choose go traveling or they could find their local memories. I'm seeing places that I should never go to, which makes it even more interesting. You can visit places where they were born, places they might have visited as a child, and obviously then they engage in a conversation. This is really important for a resident with dementia, being able to go back in memories, revisiting places. The cycling initiative created by MotorTech is a great piece of technology that helps those with dementia. At AXA we run the Health Tech and You Awards, and last year we had two incredible winners in the category Innovations in Early Diagnosis of Dementia. All of the innovations we're seeing in dementia care are really exciting and will go a long way to improving the lives of those living with the condition. What do you remember about Muddy Fed? Really rather nice, actually. Yeah, lovely beach. Yes. When I met Anne, she was a very, very scared lady. Not great at making friends. So when we introduced Anne to the bikes, it was like seeing a different lady. Did you ever used to walk down this road? Did you? Such a massive change in her confidence. She just can't wait to get down here and then mix with the other residents as well, which 3 months ago, I would never have believed. Oh, well done. We've reached the pub, Anne. Even residents that I thought would never, ever dream of getting on this bike are actually enjoying it, which is fabulous. This is keeping me in trim.
but I haven't done much today at all. I've been chatting too much.